12. til 16. august så arrangeres Kraftfestivalen for 15. gang i Askim, og jeg står her med Håvard Lippestad, gründer eller co-gründer av Kraftfestivalen og senterdirektør for Askimtorget kjøpesenter. Og Håvard Lippestad, hva betyr Kraftfestivalen for Askim som by og for regionen? Jeg tror at Kraftfestivalen er noen dager i august som folk her i byen og som folk i distriktet gleder seg til. Som har satt seg på en måte i folks bevissthet, hvor folk ønsker å gå på byen, oppleve god kultur, møtes og ha det hyggelig sammen. Og det er noe som regionen her etter hvert har blitt stolt av, og som vi ser frem til. Men hva betyr musikk for deg, Håvard Lippestad? Hva betyr musikk for de som går på musikkfestival? Det er jo mange av oss som bruker mye tid på musikk, og av forskjellige grunner. Noen liker jo å lytte, og noen utøver, og noen er jo da, kan du si, festivalgjengere. Sånn alt i alt så tror jeg folk bruker mer tid på musikk nå enn noen gang, men det er nok litt sånn forskjell på bevisstheten av bruken, tror jeg, kontra hva det var for kanskje 10, 15, 20 år siden. Men det at folk kan møtes og høre gode konserter og ha det hyggelig sammen, det tror jeg aldri kommer til å gå imot den, og det er nok viktig for Kraftfestivalen, at det er et sånn kulturelt samlingspunkt hvor folk går på byen, har det hyggelig sammen med hverandre og hører gode band. Hva er din erfaring med betydningen av sponsorer for musikkfestival? Sponsorvirksomheten er viktig for alle festivaler. Billettsalg er viktig, serveringsdelen er viktig. Jeg vil tro at det er tre ting som må stemme for at en festival skal kunne gå rundt. Så det vil alltid være viktig å ha med gode samarbeidspartnere på laget, uansett om du driver med, tror jeg gjelder all type lag og forening virksomhet, om det er fotball eller om det er korvirksomhet. Men noe som er så kapital- og kostnadskrevende som å sette i stand en festival og skaffe all infrastruktur på plass til alle steder som det ellers ikke er noen ting som regel, altså i en park eller på et torv eller i en gate, så koster det mye penger, og da er det viktig med sponsorer. Har du en liten appell til noen av de i regjeringen? De i regjeringen? Ja, da synes jeg det er på høy tid å komme seg en tur til Askim og oppleve den flotte turbinhallen nede i Kykkelsrud. Høre god musikk der nede og være en del av den flotte innrammingen som blir der nede i en festivalåpning som er viktig for regionen her. Så hvis det er noen politikere som ser på nå, så er det bare å ta turen utover, så ordner Årtun et sete, det er jeg helt sikker på.